Stavanger, the most beautiful city in Norge. Det har vært verre dager i Stavanger, men det har jo også vært bedre. Det kommer til å regne en del både i formiddag og i kveld, mens det kan bli noen timers opphold midt på dagen. Litt bedre skal det bli i morgen, og da skal det i hvert fall ikke regne. Men noe særlig varmt er det jo ikke. En riktig, riktig god tirsdag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøre. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er helt skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten å fødselen til.